I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you. Hei. Sorry for lite blogging. Det beklager. Men det siste har jeg vært på shopping. Dere har ikke akkurat blitt oppdatert så veldig mye, da, men det skal dere få nå. Så nå skal dere se hva jeg har kjøpt i siste. Kan begynne med den t-skjorten jeg har nå. Den der. Det er den nå. Den kjøpte jeg der. En butikk på CC hadde konkurssalg, og det var halv pris, så det kostet bare 200. Jeg har også en i grønn, rosa og en i grå. Alle er for små da. Sånn er det bare. Nå skal dere få se noe annet. Jeg har kjøpt. Ikke til så greit, men litt. Se. Nå skal dere få det. Det er en singlet. En singlet fra Big Book. Og en singlet fra Big Book. Den er grønn. Sånn knæsjgrønn. Og den. Også fra Big Book. Og så supersøt bluse til kroner 100 på JC. Konkurssalg. Over til sminke. Og meg øredobber forresten. Så sløyfedobber. 20 kroner fra Hensomly. Og så de. Sånne firkanter. Til 2,5 kostet 50. 75% salg. De her. Også 12 kroner. Den her kjøpte jeg. Trengte mascara. Million Dollar Lashes. Elsker den. Så over fra tingene jeg bestilte fra Elle. Dere har jo hørt at jeg bestilte. Så de kom for en uke siden. Dere kan se hva det er for noe. Ja. Sier jo ikke hva som står. Det er i hvert fall Mineral Blemish Kit. Knusedings, som egentlig ikke funker. Øyenskygge. Det her er jo varme farger da. Det ser man jo ikke. Styrt kamera. Bronzer. Skal vi se, skal åpne den. Veldig glitrete. Veldig. En concealer. Utrolig dårlig. Den passer veldig godt til meg, da. Jeg tror ikke jeg har den med den, ja. Nei. Men jeg beklager den dårlige bloggingen. Det er veldig dårlig. Jeg skjønner ikke at det er noen som gidder å gå ut på bloggen min eller sånn, men det er vel noen som gjør det. Det er ikke så mange på det. Ja, jeg har ikke mer bakgrunnen, men 5 på tentamen, stolt ass. Jeg hører ikke hva jeg sier, ikke sant? Uansett, da kan vi jo snakkes. Kanskje dere får noen... Hva heter det for noe? Man gir sånn karreakter og sånt. Sånn
vurdering eller noe av de her produktene nå det. Sminkekrem altså. Det kan jeg komme. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy